Hei, hvordan oppfører du deg som leder og rollemodell? Ja, nei, det vet jo ikke jeg da selvfølgelig, men det det som det viktige temaet på årets konferanse, altså årskonferansen for lederne I 2018. Og det foregår 14. november, og da må du melde deg på. Så ses vi der.